Thomas Lind, 32, keeper. Først og fremst så spiller jeg fotball fordi det veldig gøy. Familien min har spilt fotball all år, vennene mine, så begynte når jeg var en 6-7 år. Så det sosiale med det som gjør at det morsomt å holde på med. Forbildet vel Buffon, en ledertype, fantastisk god keeper. Joshua King, må jeg si der, i forhold til regionslaget. Når jeg var litt yngre, skåret vel en 4 eller 5 mål. Var fryktelig god den kampen. Så han den beste medspilleren som jeg kan trekke fram enkeltvis. Mikkel Diskerud vel den beste motspilleren. Han var veldig god. Spilte mot han med Sarpsborg 8 sitt juniorlag, men han var god den kampen. Pasta. Det fryktelig godt. Spesielt når jeg var mindre, spilte med broren min, tvillingbroren min faktisk, på samme lag. Faren min var trener, så mange gode cuper. Å se tilbake til det der, så det var en fin ting. Utenom fotballen så jobber jeg et firma som heter Verdi Media. Bare til å gå inn på Verdi Media og se hva vi driver med. Ellers så jeg samme venner, samboeren min, trener og har det gøy. Neste med Moss fotballklubb 2017 vel som veldig mange har svart, miljø. Et flott miljø, både i spillergruppa og rundt i klubben. Mange frivillige, mange man kan trekke fram i Moss. Men det å komme på trening og ha det gøy og glede seg til trening, det synes jeg viktig og veldig positivt. Politihund. Kan jeg se for meg har en spennende hverdag. Det å trene mye, få mye kos, ute og bidra positivt, jakte. Nei, politihund ser for meg at det hadde bete godt ifram. I det dommeren blåser i gang kampen, så må jeg gjøre mellom 4 til 5 spennstopp. Ikke at jeg kommer så høyt, men jeg gjør et forsøk. Det kommer godt med. Mellom 4 og 5, betyr det 4,5 da? Det kommer helt an. Følelse. Det ikke kødde. Mellom 4 til 5. Så, ja. Thomas Schelin. 32, 24 år. ikke alle. Nei. Spille fotball først og fremst for at det gøy, sosialt, og at du i et fellesskap. Ta på ditt. Ja. Jeg spiller fotball fordi det gøy, så det helt stille her. Og en klubb som på vei fremover, som det morsomt å være en del av, så mye, mye, mye tull! Beste med Moss fotball... Jeg er klar for å klippe her, jeg tar på nytt.